Dirigenter, landsmøte, til resolusjon nummer 54 så vil jeg snakke om den viktigste næringen vi har, nemlig fiskeri. I årene 1987-89 så var torskebestand på et historisk lavmål. Tidligere fiskeriminister Svein Ludvigsen fra Høyre innførte strukturering av kvote, og det videreførte Arbeiderpartiets Helga Pedersen i 2007. Kort forklart betyr det at kvoterettigheter for tre båter kunne samles på én båt, hvor de to andre båtene da skulle ta ut av næringen for godt. Tanken var at man skulle styrke de økonomiske rammevilkårene for fiskeflåten. Konsekvensene av denne struktureringen er som følger. I dag sitter vi igjen med en aldrende yrkesgruppe med fiskere som har fått kvoterettigheter gratis av staten, som de nå kan selge med stor fortjeneste. De her avtroppende yrkesfiskerne fører kapitalen ut av næringen og er dem som i praksis utpeker sine etterkommere, noe som er stikk i strid med deltakerloven. Kvoten er heller ikke salgsvare. Rekruttering av unge, aktive fiskere stopper opp fordi kjøp av båt med tilhørende kvote er svært fordyrende og krever en egenkapital som de ikke har. De som kjøper seg kvote sitter igjen med en økende gjeldsbelastning som i neste omgang fører til større fangstpress for å betjene renter og avdrag. Disse rederiene er sterkt risikoutsatt for konkurser når fiskepriser og kvote reduseres. Struktureringen har også tappet de nordligste fylkene for arbeidsplasser på sjø og på land. Formålet med deltakerloven er blant annet å legge til rette for at høsting av de marine ressursene fortsatt skal komme kystbefolkningen til gode. Havressursloven underbygger dette. Dagens struktureringspolitikk har gjort at fellesskapets fiskeressurser i økende grad er blitt privatisert og samlet på færre hender. En stadig større andel av kvoten gis til de største båtene som per kilo fanget fisk har den dårligste inntjeningen. Trålerne kommer på siste plass hva samfunnsmessig verdiskapning angår. Det er den minste flåta som ikke har vært igjennom en struktureringsprosess som skårer høyt på den samlet kapitalavkastningen når finansieringskostnadene er betalt. Denne flåta skal etter førende fiskeripolitikk, altså bort, til fordel for de langt mindre lønnsomme trålerne. Denne utviklingen må stoppes umiddelbart. En utvei av dette uføret kan være at de som har fått kjøpt seg kvote får avskrive disse verdiene over år, og at fiskerimyndighetene inndrar kvoten etter gjeldende lovverk, for deretter å kontinuerlig dele dem ut til kvalifiserte søkere. Vi kan innføre en ligamodell lik den vi har i fotball, bestående av en kvotestige hvor fartøy og redere kan klatre opp og ned i kvotetrinn, alt etter hvor mange opptjente kvotepoeng man har. Her kan det gis kvotepoeng for landing av fersk fisk med god kvalitet, landing av fisk i bestemte distrikter, landing av fisk om høsten hvor en har liten tilgang til fisk. God kapitalavkastning når finansieringskostnadene er betalt skal også gi kvotepoeng. De som skårer mest poeng innen en gruppe vil rykke opp i neste divisjon, mens de med lavest poengsum i divisjon over, de rykker ned. Konsekvensene er økte kvoterettigheter for dem som rykker opp, og tilsvarende minkende kvoterettigheter for dem som rykker ned. Dette vil skape arbeidsplasser langs kysten.
Noe som også gunstig for kommuner som ønsker å ta imot flyktninger, som per i dag kun til oppbevaring i Oslo. Settende... Da tiden ute. Jeg forventer at FRP... det 5 minutter? Det kan ikke stemme. Jeg tror du har tatt feil. Vi har en veldig god klokke her. Og en god klubbe. Da sier jeg at fiskeplassene skal skaffe arbeidsplass langs kysten, ikke i Kina. Da gir vi ordet til Gjermund Hagesæter.